Desember nærmer seg med stormskritt. Og med desember følger også alt annet som hører førjulstiden til. Julemusikk i butikkene, julegaver, ønskelister, og så videre, og så videre. Ja, julen er en fin tid, men den kan også oppleves som stressende. Og for noen vil det kanskje kunne være fristende å se for seg en førjulstid fri for stresset. Så, for ikke å legge ytterligere press på jula, døpes julekalenderen i år om til å være en adventskalender. Men hva innebærer dette? Hva skal skje? I år skal fire personer isoleres fra alt julemas og oppleve adventstiden som julepresanger. 1. desember låses de inn i hver sin julepresang utenfor Nationaltheatret i Oslo, hvor de skal sitte helt frem til julepresangen åpnes på selveste julaften. Her skal de få oppleve alt adventstiden står for. Glede, håp, lengsel og fred, men også mye annet. Ensomhet, frustrasjon, isolasjon og offentlig avstraffelse. Og vi gir deg billett til å se alt dette fra første rad. I tillegg til daglige oppdateringer fra deltakerne, vil du også kunne følge dem live 24 timer i døgnet. Dere ser og oppfordres til å sende spørsmål som deltakerne kan svare på i tiden fram mot jul. Så hvem er så disse fire som offrer mesteparten av desember på veien julepresang? Dette og mer informasjon avsløres om noen veldig få dager. Følg med videre her på TV Thomas adventskalender 2016.